God morgen og velkommen til Fysikk med formler, elektromagnetisme, del 5 som skal handle om magnetisme. Og det viktigste tar vi først, det at det ikke finnes magnetiske monopoler. De opptrer alltid i par, som sydpol og nordpol. Jorden er faktisk en stor magnet med sin sydpol i nord og sin nordpol i sør. Det høres jo kanskje litt rart ut, men det er fordi vi bruker kompass, som da får sin nordpol pekende mot jordens sydpol, og da definerer vi altså dette som jordens geografiske nordpol. Det vi ser det er at disse her magnetiske feltlinjene går inn sånn og kommer ut sånn, og gjennom jorden så er summen av disse her magnetfeltlinjene, det er lik null. Det går like mange inn som det går ut. Og det er Gauss lov for magnetisme, det er at den totale magnetiske fluksen gjennom en lukket overflate, for eksempel jordoverflaten, den er lik null. I motsetning til elektriske monopoler, så her ser vi en Gauss-flate rundt en elektrisk ladning, en plussladning, og her ser vi at fluksen her av det elektriske feltet er forskjellig fra null. Så disse magnetiske dipoler, ja, de minner faktisk om elektriske dipoler på mange måter. Som sagt, her har vi da en elektrisk dipol med elektriske feltlinjer. Legger vi en Gauss-flate på utsiden her, så vil altså ladninger som kommer inn, elektriske feltlinjer som kommer inn og kommer ut, summen av de vil være lik null. Ja, så kan vi se på magnetisk fluks, det vil si gjennomstrømning gjennom en flate. Og her ser vi da et lite stykke av den flaten, og her har vi det magnetiske feltet. Her er vi normal til det magnetiske feltet. Og fluksen har vi da for dette lille stykket her. Det er altså magnetfeltet normalt på flaten ganger flaten, og det kan jo da skrives som prikkproduktet av magnetfeltet og denne lille flaten. Så kan vi integrere over hele flaten, og da finner vi integralet over b ganger dA. Fluks, magnetisk fluks, det måles i Weber, som er Tesla ganger kvadratmeter, altså så det er jo flate mål. Og så har vi Gauss lov for magnetisme, det er at hvis vi tar en lukket flate, så går det like mye feltlinjer inn som ut, og da er dette lik null. Dette her betyr en lukket flate. Så har vi kilder til det magnetiske felt, og det er strøm. Og Biot Savart, som levde på 1700-tallet, det var to typer som levde på 1700-tallet, de fant denne loven som vi har her. Amperes lov er omtrent det samme, bare sagt med litt annen måte. Og det er altså ladninger i bevegelse, strøm, som gir opphav til et magnetfelt. Her ser vi loven. Her er magnetisk konstant, som minner litt om den elektriske konstanten. Vi ser at 4 pi dukker opp her også. Vi har ladning og deres hastighet, som da er strømgang, et sånt ladningselement, sant, ledelementet. Og så er det vektoren ut til der hvor vi måler magnetfeltet. Og så er det delt på R-en, som er avstanden fra strømmen til der vi måler magnetfeltet. Og så bruker vi høyrehåndsregelen, det vil si vi legger tommel i strømmens retning, og så vrir vi hånden sånn, og da ser vi at magnetfeltet går rundt på denne måten her. Så kan vi ved hjelp av Biot Savarts lov regne ut det magnetiske feltet rundt en uendelig lang leder. Dette er egentlig masse matematikk, eller en del matematikk, som typisk som MAT-110-stoff, så det kan jo tas som en liten øvelse. Jeg har ikke tenkt å gå i detaljer igjennom her, da kan jeg kikke på det selv. Her er litt sånn bruk av trigonometriske identiteter for å finne noe som kan integreres. Og resultatet er det viktigste, det er det vi jo ender opp med her. Og den sier at magnetfeltet her er et gitt posisjon i forhold til en uendelig lang leder. Det er gitt av strømmen som går i lederen, og avstanden
en over avstand. Sant? Så her går ikke det som 1 over R i annen, men her går det som 1 over R. Og det er fordi du har veldig mange strømelementer som bidrar til det magnetfeltet som skapes her ute. Så skal vi se på magnetisk dipol og spole. Her ser vi en magnetisk dipol. Her går det strøm inn sånn, strøm rundt sånn og sånn. Og da får vi altså dannet et B-felt, magnetisk felt rundt her. Vi kan bruke høyrehåndsregel for å finne retningen på det. Og det her, hvis vi ser her borte, så er sørpol og nordpol definert på denne måten. At nordpol er der hvor feltet går ut. Så da her blir nordpol på denne, og her blir sørpol. Så kan vi se litt, hvis vi går ut her, da vil fra et lite sånn strømelement her, så vil magnetfeltet peke i denne retningen her ved å bruke høyrehåndsregel. Da er det altså DL krysset med R, og da får vi den pekende opp sånn som dette her. Ja. Så er det denne her som peker i Y-retningen. Den vil nulles ut hvis vi integrerer hele veien rundt, for det kommer jo et tilsvarende her fra den på andre siden. Mens det som er i X-retningen vil jo ikke nulles ut. Så det som vil leve igjen, det er det som er i X-retningen. Og hvis vi tar og vikler flere her, så kan vi lage oss det som kalles for en spole. Da får vi et sterkere magnetfelt. Og så, hvis vi nå tar og kobler til et batteri til denne spolen, og putter et magnetisk materiale her, så kan vi få dette til å bli enda sterkere. Hvis vi har et magnetiserbart materiale. Vi skal komme tilbake igjen til hva slags materiale det er. Sånn, så kan vi drive med litt formler også, hvis vi har lyst til det. Her har vi altså Bio-Savarts lov, for når vi ser på dette punktet her, det er avstanden her, der, sant? Og så er det der, så avstanden i annen, sant? Er jo denne lengden her, så det er x i annen pluss a i annen. I annen, så roten av det, så blir oppe sånn, så får du ikke rottegnet der lenger. Og så skal vi finne denne her dbx. Og her er det viktig å se at disse to trekantene her, og disse to her er kongruente. Så dette stykket her, i forhold til det stykket der, er som dette stykket her forhold til det. Og dette stykket her forhold til det, det vet vi jo. Det er jo a delt på lengden av det stykket som er roten av x i annen pluss a i annen. Så kan vi integrere dette her greiene rundt hele, for å få med bidragene rundt hele. Da går det meste på utsiden av integraltegnet, vi sitter igjen med DL. Og integrering av DL rundt hele her, det blir jo 2 pi ganger A, som er radien. Så da har vi dette her, BX, uttrykket for BX. Og hvis vi har en spole med N vinninger, så bare ganger vi med N, og i midten av denne spolen, så vil jo X være lik 0, da forsvinner den, og da sitter vi igjen med dette, my 0 N, gange i delt på 2. Så er det magnetiske materialer i et magnetfelt. Og der har vi 3 typer. Vi har ferromagnetisk, paramagnetisk og diamagnetisk. Ferromagnetisk, det øker magnetstyrken mye, og det er det som i praksis er i bruk. Paramagnetisk øker magnetstyrken litt, mens diamagnetisk faktisk reduserer. Og hvordan ser disse stoffene ut? Vel, de består av atomer som har elektroner som svirrer rundt, som gir opphav til magnetfelt. Men på grunn av at dette her, så lenge de ikke er påvirket av et ytre magnetfelt, så vil de surre rundt og nulle hverandre ut. Men hvis de påvirkes av et ytre magnetfelt, så vil det i ferromagnetiske materialer, så vil alle disse her stille seg i samme retning, og dermed forsterke det ytre magnetfeltet. Og hvis det er paramagnetisk, så forsterker det litt, og hvis det er diamagnetisk, så virker det faktisk i motsatt retning. Så det er magnetisk kraft på ladning i bevegelse. Den er gitt av denne formelen her, F er lik QV krysset med B. Her har vi ladningen, og hastigheten går her,
Och så har vi ett magnetfält i den riktningen här. Och kraften vill vi då finna via hjälp av högerhållsregel V krysset med B. Alltså vi har V sån och så kryssar vi V och då vill kraften virka uppover. V krysset med B, kraft virker uppover. Hvis V är i samma riktning som magnetfältet så blir ju detta lik noll. Så kan vi se på magnetisk kraft på en strömledare. Här har vi en strömledare. Här har vi ett magnetfält som pekar inover i skärmen. Vi har ett volym här som gett av längden gånger arealet här. Och så har vi uttrycket för kraften som är QV krysset med B. Så kan vi sätta in det här volymet vårt. A gånger L och så antal elektroner gånger laddningen. Det är ju det vi har av laddningar in i detta systemet här. Och så har vi en driftshastighet på detta, hur fort dessa här beväger sig. Och så är det kryssprodukter kan ju då skrivas med sinus theta här och så är det magnetfältet sin styrka. Så hivar vi lite om på detta, puttar QVD över där och så tar vi L och puttar där. Detta här är strömmen. Alltså här är ju hastigheten, här är antal laddningar och här är det som går igenom arealet. Och det är ju definitionen på ström, så det är alltså då I gånger L gånger B gånger sinus till detta. Och N är laddningstätheten, sånt. A är ledningstvärsnittet och L är längden. Och igen är det alltså högerhållsregel vi brukar. Vi kan se på detta med, vi hjälper ett exempel, och det är alltså krafter mellan parallella ledare. Här går det alltså en ström här. Och det blir påverkat av magnetfält från den andra strömledaren som pekar i den riktningen. Och då virkar den kraft den vägen. Och vice versa, det går en ström här som blir påverkat av ett magnetfält från den sidan som också träcker mot sån. Så när elektrisk ström går i samma riktning så är det tillträckning, går det i motsatt riktning så är det frastöt. Så kan vi se på bevegelse till laddningar i magnetfält. Här har vi jorden. Den har ett magnetfält runt här och så kommer det solvind med laddningspartiklar som då blir fångat upp i detta magnetfältet och svirrar fram och tillbaka igen här. När de kommer ner här så blir det accelererat så raskt att de börjar att lysa. Då får vi nordlys och sörlys. Här ser vi en modell av detta här. Vi har tagit två spolar här. Magnetisk dipol, sant? Så går ström här och går ström här och vi får ett magnetfält som är likt jordens och då ser vi att vi får denna tendensen att hvis vi får fångat en partikel så vill den drifta fram och tillbaka här och bli accelererad och komma ner i änden. Hvis vi nu ser på en laddning som går i ett konstant magnetfält som är längs x-axeln. Se att den hade en hastighet i utgångspunkten längs x-axeln så vill inte den hastigheten ändras så han vill gå med jämn hastighet här. Men hastigheten i de två andra, de vill då på grund av att den har hastighet och den virkar normalt på B-fältet så vill du få en kraft som virkar inover mot en cirkel här och du får en cirkelbevegelse i y-z-planen. Och den cirkelbevegelsen den finner du alltså F är lik QV krysset med B och så här är ju då M gånger A. Sant? Och A är för en cirkelbevegelse, det är ju V i andel på R. Och så kan du skriva denna formel som kan brukas till att finna för exempel en massa eller laddning när du vet en del av de andra parametrarna. Ja, här är vinkelfrekvensen. Så ska vi se på magnetisk drejemoment, kraftmoment. Vi ser att hvis vi har en sån sak, detta här är upphavet till alla motorer. Vi har en ledare som är sån som detta här. Det går en ström sån. Du har ett magnetfält som är sån. Det är ett konstant magnetfält här. Så vill då den här I krysset med B.
Det vil altså da gi en kraft her i denne retningen. Her så vil jeg gi en kraft i denne retningen. Her vil jeg gi en kraft i denne retningen her. Vi ser at disse to kreftene nuller hverandre ut. Denne grei. Disse to kreftene er like store og nuller hverandre ut. Men det er et moment rundt her. Det blir et moment rundt y-aksen. Det dannes et kraftpar her med som gir et moment. Så vi får altså et dreiemoment rundt denne aksen. Og det vi kan se, det er, vi får jo to krefter her, sant? Så det er 2 ganger F. Og så, hvor stort er dette? Jo, det er B halve. Altså, hvor var B? Jo, det var hele der, så det blir B halve. Og så avstanden her, det blir B sinus til teta. Sant? Så da har vi sinus til teta der. Så kan vi ta og putte inn for kraften i A ganger B. Bare fortsetter vi sånn, så bare fjerner vi litt som ble til over seg. Så får vi I A B sinus til teta. For A ganger B er jo arealet av denne saken her. Så defineres noe som kalles for magnetisk dipolmoment. Det er strømmen ganger arealet til denne saken her. Og vi kan skrive dette på denne måten, sant? Hvor vi har kraftmomentet, det magnetiske dipolmomentet, krysset med magnetfeltet. Og dette minner jo litt i formen om når vi så på dette med elektrisk dipol. Og dette her får denne saken her til å dreie seg rundt. Hvis vi nå ser på en motor, sant? Hvor vi kan bruke dette her magnetiske dreiemomentet, så ser vi at vi har en nordpol der og en sydpol der. Så har vi en strøm som går sånn som dette her, og vi får da et dreiemoment som sørger for at vi får en rotasjon rundt aksen sånn som det er der. Så er vi her oppe. Da har vi ikke noe dreiemoment, men vi har jo allerede litt fart som sørger for at den går fremdeles litt grann sånn, og så snur vi strømmen, og så skaper vi mer dreiemoment som da sørger for at dette går rundt. Og her har vi en såkalt kommutator som skifter strømretning for hver 180 grader, og dermed får vi en motor som går rundt, sånn som dette. Så dette her magnetiske dreiemomentet brukes da til å lage motorer. Og der tror jeg slutter for i dag. Hei så lenge.